Også byrådsleder Raymond Johansen varsler at det vil komme nye koronatiltak i hovedstaden til uka. Johansen sier til VG at det kan bli stengte skoler og forbud mot private sammenkomster. Han understreker også viktigheten av å få ned smittetallene før påskeferien inntreffer. Siste døgnet er det registrert 223 nye smittetilfeller i Oslo. Tre personer er sendt til akuttmottak og en til legevakta etter at det brøt ut en slåsskamp i Larvik søndag. Politiet melder at det hele startet med et trafikkuhell og endte i en slåsskamp. Det var flere enn de fire som slåss involvert i trafikkulykken uten at det er meldt om skader på dem. Legemiddelverket har fått over 1000 bekymringsmeldinger etter at de lørdag ba folk varsle om mulige bivirkninger etter å ha fått AstraZeneca-vaksinen. Vi har aldri hatt det så hektisk, sier Legemiddelverket til NRK. Fagdirektør Steinar Madsen opplyser om at det meste har vært milde bivirkninger, men at det har vært noen få de må se nærmere på. VG-nyheter fikk du av meg, Benjamin Brekken.